begynner å drikke øl. Så trenger du å stå her og vente. Skal jeg ta en demonstrasjon på doet, hvordan du gjør det? Nei, jeg har på det. Altså, doet er så høyt som det her. Meningen er at du faktisk skal sette på knø. Den er minst mulig. Altså, den er det minst mulig løkka i det. For at det ikke fester seg fremme. Så når vi slår. Det kan dere jo bare sette. Ellers er jo storskjell, og storskjellfallet er jo her. Så det vil hele storskjellet. Og da må dere regne med at når vi heiser det, så det er det en som har rundt vinsja, og vi har vinsjhåndtaket klart, eller at det står klart. Og så er det en som står her da, og drar. Altså egentlig bare henger seg på det. For den største, tyngste mannen er den beste. Espen, takk for det. Her henger du. Espen, du skal henge opp i det. Er det blitt sånn? Jeg blir størst og tøngst. Ja. Du er størst. Tjokken henger der. Ikke den. Bare på det. Hei. Bare gjennom det. Skal vi på tur? Ikke før nå. Punktet så er seilet festet i det tau, eller i, sorry, i fallet. Han har du helt som springer akkurat bak her. Tromsø server. Var det noe mer? Ja. Herlig. Ja, det var det. Da er vi i gang, gutta. Da er vi i gang. Hei, Kure, hvor er skaldyret da? Hva vi skal her? Jeg må jo si det samme hva vi skal her. Antagelig i bunkers. Tror jeg.
Det er jo mye tungmetall, og du har jo en sånn tankfyr. Den var smart. Nei, den var ikke smart. Det var helt på sin plass. Så, han hadde bestemt seg for å ta henne, og så fungerte det ikke. Han hadde bestemt seg for å ta alle, ikke det? Jo da. Ja, han var ikke skjedd aldri i duellen, han var ekstra bra. Er den for stor, kjøre gutt? Nei, det er ikke fint. Så det må være plass til begge to, ikke sant? Ja, men det er det jo. Den går jo der i. Ja. Jeg har bare en. Skal du ha den her også? En drar ned fallet med masten. En mål på masten. En mål på masten. Ja, Ola er klar. Ja, vent litt, jeg er ikke klar. Jeg var ikke helt opplagt med hva jeg skulle gjøre. Det er svart og grønne her. Skal du dra i? Ja, men som du gjorde i sted. Okay. Er du klar? Ja, kom igjen. Kom her, bruk litt kraft! Slapp av litt! Ja, den er grei! Vi sier den er grei! Okay. Er den helt oppe nå? Den er grei! Den er oppe! Bare sett den fast! Låser du! Sånn! Ikke 500 sekunder! Nå ser vi så smått! Går ikke fort! Jeg skulle si at... Ta på den fast! Hjelp han! Ola, hold den! Hold den! Jeg må jo være høy! Jeg klarer ikke å holde den! Hold dere den! Jo, det er en gummibåt. Ja, det var ikke det. Det var bare to. Han slapp. Det var fint. Det blir jo fisk til hvert. Ja, Ola har jo sørget... Nei, Ola har jo sørget for at vi mister for fiskekake. Vi får jo be med fiskekake. We'll be right back.
lite bortsett fra at det plutselig smalt kraftig i båten, og vi kjente en sånn skikkelig røkk i båten. Og så ble det da rapportert forfra at forseglet var løst. Det faktisk var slettet i godset, der hvor staget festet i båten. Da la han seg ganske kraftig over, og da måtte vi sørge for at vi ikke fikk for mye vind i storskjelet, sånn at vi går rundt. Og det eneste jeg hadde å gjøre da var bare å mer eller mindre se på de andre som kjempet for livet fra Bergeringen, fremme på bøen der. Det var tøft. Det gikk så fort, egentlig. Jeg rakk ikke å bli redd. Vi måtte da feste forslaget, så ikke Mazda gikk. Men det var godt samarbeid, så vi redda situasjonen. Det var ikke minst fordi at Morten slo lens, var det ikke det? Det jeg gjorde var at jeg gjorde ingenting. Jeg holdt meg unna vei. Fortell hva som skjedde. Jeg hadde faktisk forskjellet, og jeg gjorde en feil. Jeg strammet det for hardt. Og fikk da øyeblikkelig beskjed om å slake på. Så jeg er fornøyd med min omgang. Nei, jeg fikk en stor oppgave på slutten fra Bergeringen, da jeg måtte ta tøet til Genoa og få festet frem i buen, så at ikke riggen ramlet ned. Så det var dramatikk, det var artig. Mer sånn. Sjakkelmuligheter lenger opp. Men der tror jeg alle sammen. Vi drar i først, og så vi er her. Thank you.
Sjo, da har man hørt om det. Morning! Morning! Jeg var på jobb i går. Jeg var slitsatt. På jobb i går? Jeg var musician. Så jeg skal ikke på 12. Jeg tror ikke det er tonic. Det var dessverre ikke. Tallrikslådan. Hæ? Det bare sånn lukk du ser på filmesk. Åja. Kjøp den som nærmest løs. Innrømme. Det er at jeg tror jeg kan tenke meg å kjøpe meg seilbåt. I en gang. I can't stop this feeling deep inside of me.
chaka hooka hooka. Girl, you just don't realize what you do to me. When you hold me in your arms so tight, you let me know everything's alright. I'm hooked on a feeling. I'm high on believing that you're in love with me. Lips as sweet as candy, its taste is on my mind. Girl, you got me thirsty for another. I just stay a victim if I can for sure. All the good love when we're all alone, keep it up, girl. Yeah, you turn me on. I'm hooked on a feeling. I'm high on believing that you're in. All the good love when we're all alone. Keep it up, girl. Yeah, you turn me on. I'm hooked on a feeling. I'm high on believing that you're in love with me. I'm hooked on a feeling. Men det är ju det, det är det som är, det är det därför vi söker det. Kan dere synes om oss? Vad det var vi i våret vi och ja, men vi var fingra. Ja. Det är kanske därför vi lever. Ja, men jag syns det är lite spännande. Det var första gången vi har hade främmande folk med oss under hela turen. Ja, alltså sån vi har ju hade hjälp ifrån folk alltså han kan inte han som var med vi hade en ring med något där men de kom ju och gjorde en jobb och så drog de igen. Men det var första gången vi hade alltså utanförstående. Du har varit och pissat där tror jag han visste. Åh ursäkta, jag var bärsa. Du vill veta det. Men det var han nog. Men jag kan inte jag tror det har också som är det som har sett ut och skillbåten och Kyrre och Holbjørn var vi kjempefornøyende. Det har vært helt knall. Absolutt. Men en annen ting, det er det som gjelder pengene her. Det har flakket litt, og synes jeg. Nei, men det blir repetisjon. Vi har sagt det vi skulle si. Amsterdam er en by, en plass. Vi alle har en plass tilknytning til. Vi har vært der, vi har vært innom, eller har skjedd det. Og jeg har veldig lyst til å reise dit i lag med dere og være der. Always look on the bright side of life. Always look on the bright side of life. Og dette har vi gjort i 20 år snart. Og det hadde vi tenkt skulle fortsette i hvert fall et år til. Always look on the bright side of life. Du. Og en annen ting.
vi har en så frihet til å la tankene spre seg litt ut, ikke knyte oss sammen omkring. Det har stått i Amsterdam, og det vil koste sikkert 7000 kroner. Det har vi aldri sagt! Men vi kan si det at, ja, men det er jo helt akseptabelt. Så la oss dra til Amsterdam. Nemlig. Det er muligheten vi har. Eller Korea. Grønland. Fallskjermhopping over vannski rundt Grønland, for eksempel. Ja. Ja. Vi har i hvert fall muligheten til å forandre retning. Yes. Always look on the bright side of life. Yes. Og som dere åpenbart har skjønt, så trenger vi deres stemmer. Ja. Ikke la dere forvirre dette her. Det var godt fremført, men hva er det de egentlig sier? Jeg tar noe always clear her, ikke sant? Det er ikke helt til å stole på, fattekken! Som ordstyrer så må jeg si at vi er fremme med å vise stemmeting. Ja. Kan ikke tisse før? Ja, må ruste på hva vi skal stemme på. Vi skal ta en pause før vi skal stemme. Vi er enige med forslagstiller nummer to, som er Jørn og Olav. Vise dem med stemmeting nå. Fire! Yeah! Ja! Ja! Det er en stikk i helvete. Da er forslaget nummer to vedtatt. Okay. Ikke skrik. Det er ikke innlegg fra vinnerne. Og der kan vi støtte oss til. Vet du hva vi skal få? Hva vi skal gjøre neste år? Jeg plutselig skjønte alle. Vi blir ikke langt. Hva er det? Hva skal vi begynne på? Se ikke innlegg. Se ikke innlegg. Som i verden, to onde, nesten 40-åringer, tynn i håret. Det er lett hår. Så mye ræv. Selv oss. Det er basic off. Fuck off. Fuck off.